Vår ekspertise å levere komplette fabrikker ombord i fiskefartøy eller på landanlegg. Det gjør vi gjennom å sy sammen egne produkter eller produkter fra partnere til en komplett, nøkkelferdig leveranse. Fabrikken som i Antarctic Endurance består av mange forskjellige unit operations. Og det veldig komplekst for oss å skulle håndtere mange forskjellige leverandører og sørge for at alle disse systemene snakker sammen. Derfor det veldig effektivt for oss å kunne jobbe med én partner som Optimar, som sørger for at alle de andre underleverandørene leverer én totalløsning som henger sammen. Det helt avgjørende å ha kontroll på grensesnitt mellom delsystemer og moduler i fabrikken. I tillegg skal fabrikken integreres i en båt. Der det også eksterne grensesnitt som vi må ha full kontroll på. Allerede tidlig i konseptdesignfasen så startet vi samarbeidet med Optimar for å få til en integrasjon av Optimar sin fabrikk med designet for øvrig. Og tilsvarende så jobber vi veldig tett med Optimar gjennom detail engineering og etter hvert utrustningsperioden. Og som en del av det så var det også viktig for begge parter å få på plass integrerte planer, slik at vi kunne jobbe godt sammen og få gjort de forskjellige operasjonene. Ved å ha en klar forståelse av kunden sine ønsker og krav gir det oss en mulighet til å verifisere og teste alle systemer og subsystemer mot de overordnede kravene fra kunden. Og ved å bruke systemtankegang og systems engineering som tilnærming til prosjektgjennomføringen, gir det oss mulighet til å verifisere at kapasiteter og løsninger gjennomførbare. I tillegg til kvalitet og driftssikkerhet det viktig at operatører som skal drifte og vedlikeholde fabrikken kjenner den svært godt. Eventuelle problemer må løses av operatører, gjerne ut på en fiskebåt i fjerne farvann eller på et landanlegg som ligger langt unna infrastruktur. Vi har derfor stor fokus på god og grundig opplæring av operatører for å sikre en god drift av fabrikken. Når vi valgte Optimar som leverandør, så var det viktig for oss å ha noen som har erfaring med å bygge fabrikker på fiskebåter. Men samtidig så var vi veldig opptatt av å få den type kompetanse og ekspertise som handler om å kunne jobbe sammen med vårt team og designe noe som kanskje ikke har vært gjort før, og gjøre en fabrikk som helt tilpasset vårt behov. Fabrikkene blir stadig mer automatisert og komplekse. Og som et resultat av det så satser også Optimar mer på automasjon, kontrollsystem og digitale løsninger, som for eksempel Commander. Gjennom Optimar Commander så bygger vi en digital fabrikkstruktur. Og på den strukturen knytter vi blant annet leveransedokumentasjon, produksjonsdata og servicehistorikk. Vi kan også lage en rapport som du kan bruke internt hos deg selv, eller i leddet før eller etter deg i næringskjeden på produktet. Gjennom Commander setter Optimar fokus på det som utenfor fabrikken, og gir deg den informasjonen og beslutningsunderlaget de trenger for å gjøre jobben sin best mulig. Vi har fokus på hva kunden ønsker å få ut av fabrikken og hvilke krav han har. Vi tar utfordringer med å designe en optimal løsning, slik at kunden får en bekymringsfri opplevelse.